ta med. Mikkel Bakken gleder oss til å være i lag. Så kom, bli med, vi venter på deg. Bak sakene kom deg av gårde. Her venter nye spill, også dette håret. Så kom, bli med, nå åpner skopet fri. For det er Zoom-a, det kribler i kroppen. Ja, det er Zoom-a, vi blir helt dør i stoppen. Du trenger ikke lenger nekta lenger tid, for det her. Jeg kan nesten ikke tro at det helt går an.